plan. Kelly Mandakina. Takımları gol.
to bude dobro znanje. Om vi får høre noen annen som kom inn her. Så må vi gjøre. Dere fem, jeg har en par noe.
Oye, mira, ya me metí. You want running to the right?
Sen onlara bir gol de bak bakasma. Sofie Kronborg.